I Norge har de fleste barn og ungdommer det trygt og godt. Vi har det vi trenger, og kanskje litt til. Dessverre har ikke alle barn det like bra. Men det finnes heldigvis god hjelp å få. Alle kommuner i Norge har en barnevernstjeneste. Den kan barn selv, noen som kjenner barnet, eller foreldrene kontakte hvis de tror et barn trenger hjelp. Når barnevernstjenesten får en bekymringsmelding, har de en uke på å finne ut om noe bør gjøres for å hjelpe. Hvis det ikke er grunn til bekymring, henlegges saken. Er det nødvendig å undersøke forholdene barnet lever under nærmere, innhenter barnevernstjenesten mer informasjon ved å ha en samtale med barnet, foreldrene eller andre som kjenner barnet. Får ikke barnet god nok oppfølging hjemme, setter barnevernstjenesten i gang tiltak for å hjelpe ved å gi veiledning, støttekontakt, plass i barnehage eller på fritidsaktiviteter, eller økonomisk støtte til aktiviteter for barnet. Målet er alltid at barnet skal få det bedre hjemmet sitt. Av og til er det dessverre skadelig for barn å bo hjemme. Årsakene kan være mishandling eller overgrep, alvorlige mangler ved den daglige omsorgen, at hjelpetrengende barn ikke får dekket sine særlige behov, eller at foreldrene ikke er i stand til å sørge for at barnets helse eller utvikling ivaretas. I noen tilfeller må barnet flytte ut fra hjemmet i en periode. Andre ganger overtar barnevernstjenesten omsorgsansvaret for barnet. En rettsinstans avgjør dette. Hvert år er det i underkant av 1000 nye vedtak om omsorgsovertakelser. Noen barn flytter til familie eller andre de kjenner, noen til fosterhjem de ikke kjenner, mens andre får oppfølging på en barnevernsinstitusjon. Det bor ca. 1,1 millioner barn i Norge, med ulik bakgrunn, nasjonaliteter og kultur. Foreldrene avgjør hvordan barnet skal oppdras, så lenge de får en trygg og god oppvekst. Barns rettigheter er nedfelt i Grunnloven og FNs barnekonvensjon. Barnevernstjenesten sørger for at barnas rettigheter blir ivaretatt på best mulig måte. Ønsker du mer informasjon om barnevernet, kan du gå inn på bufdir.no.